Yes. Åh, herlig. Ja, tenk. Hva har du tenkt ned? Endelig. Herlig. Jo, takk, takk. Hva sa du? Det neste blir rensnegård her, jo. Ja, fy faen, så du en flagg, eller?
heter det? Hei? Vika vil jo hitte fram til boken. Vika snur det igjen. Nei, hun snudde. Hei! Jeg skjøt på byggoksen. Han stakk... Ja, jeg tror han stoppet opp i kjæra. Ja. Du får være klar, jeg hadde den i bogen på, men den gikk litt inn i kjæra her. Ja, jeg tror han stoppet opp, men skal jeg gå bort og se på den, eller? Ja, den god. Jeg skal på den i den luka her. Da sto den vel, ja det må jo være bare 10 meter rett frem der nå. Og så løp den inn, rett inn der. Nei, fy faen, nå trodde jeg du... Jo, takk. Gratulerer. Jo, takk deg. Ja. Men selve overgangen er der du stod, ja? Ja. Men derifra søver, så kommer den ned. Du hadde trøkk på den der. Ja da. Nei, det var ved sø, helt sø østre kant på Malmbergen, men på tur rett sø over, da skjønte jeg noe inn i sekken. Ja, ja. Hei. We'll be right back.
Nei, jeg hørte akkurat å skru på kameraet, jeg hørte han. Jeg glemte jo det, vet du. Hvor er dette? Hvem bein er det annet? Jeg hørte så denne her var litt lei. Hvis du kjenner på det, så... Ja, det er det der. Hvordan kom det? Forten opp? Ja, fy faen. Hva heter du da? God takk. Ja, da har vi jo bare en drive og satt med roten i, så hørte jeg noen strekk. Altså. Ja. Så så jeg skyggen til han oppi der, og så så jeg han komme frem her, så tenkte jeg, nå, bedre sjanser går ikke. Nei. Jeg synes han så ut til at han kom bak deg, for han ble borte litt fra meg. Men så så han kom fra meg. Ja, men så svingte han akkurat inn, og da tenkte jeg, da følte jeg. Da er det meg de er på. Jeg ser jo akkurat. Bra. Ja, bra, Ennis. Ja, han ble i baia der, eller? Nei, her. Ja, det var her også. Ja, der, så jeg har akkurat kommet. Jeg så det bare lå. Jeg tror den ligger nede, men er det god å se? Han var bra, gråt ned i kvarer. Nei, det var bikkje som går på litt, så det tok ikke så lang tid før vi fant den. Nå er det bare å sure her. Nå dreier jo en del inn der, men det lukta nok bedre der enn her for sju. Nå tørte vi ikke å klemme sånn til. Nei, kamling! Det er bra. Hæ? Det er vart, jeg har ikke... Det gikk jeg har ikke vart det. Det tok vel... 10 minutter. Han slapp nok litt inn sånn, og så trodde han at han hadde følget. Ja, sikkert han skulle komme med en gang. Ja, for det var jeg helt overbevist om. Han fintet ikke. Men det var lovende når han gikk inn der, for da tenkte jeg, da kommer han her, og det gjorde han jo. Ja, da han kødda litt da, men så... Her ligger deg. Ja, bra. Jævlig bra. Jeg skal helt midt i fura, han har vært der. Jeg skal helt. Du som tok den, eller? Du som fikk den? Nei, jeg tror jeg har Petter som tok den sist. Jeg tror det var egentlig bra der, jeg pusser som det var ned. Ja, faen, jeg synes han forsvant da, så vil jeg ikke se den akkurat komme imellom furene der. Jeg synes det romlet så langt mot meg. Hørte ikke en dritt, jeg. Ja, det er noe jævlig fælt. Du hørte ikke, så nå kommer den, for jeg bare hørte at du tog deg utover mot stikk her. Bra, karrer! Meget bra! Den min var ikke så farlig. Det er en smellig fyr, ja.
Nei, den er klokker her. Der sitter alle. Ikke Hegger. Du kunne stoppe bak der, fordi det er godt for deg. Nei, bra, Kari. Flott. Fy, bra. Ja, det er reven død. Færre for mye. Det gikk 4 power, eller? Ja, jeg har det på film, så det. Ja, igjen. Hello. Ja, Norbyn, den sitter der. Fy, bra. Kom da, Fy. Hent reven. Ta den opp, altså, for å vise frem. Nei, bra.